Det som er bra med GL-bygg er at det er noe ordnet arbeidsforhold, I hvert fall. Det er ikke noe tull. Alt er på stell, og vi får det stort sett som vi vil. Det er lagt til rette for oss. Jeg er lærling fordi jeg synes det er artig å være ute og arbeide fysisk. Og holde på med noe I stedet for å sitte inn på et kontor.